Mikael, og jeg jobber til vanlig som programleder I P4. Det har jeg gjort over halvparten av livet mitt. Men I tillegg til det så jeg tobarnsfar og alkoholiker. Og selv om det over 20 år siden jeg slutta å drikke, så alkoholiker noe jeg må leve med at jeg for resten av livet. For meg så det noe at jeg allergisk mot alkohol. Hvordan møte mennesker med psykiske utfordringer og rusavhengige, synes jeg utrolig interessant. En ting jo å være en rusavhengig og møte alle andre mennesker. Det må man jo hvis man en del av et samfunn. Jeg gikk jo på jobben I mange år, og det eneste jeg klarte å tenke på, det var det noen som merker det? Det noen som, kommer noen til å lukte meg? Og når ingen sa noen ting til meg, så trodde jeg at jeg seilte godt under radaren, og pustet og lettet ut, og tenkte, ha! Det var ingen som merket noe I dag. Etter at jeg sluttet å drikke og snakket med kollegene mine, så fant jeg at det var ganske mange som hadde merket at det var noe galt, og at de mistenkte at det hadde noe med alkohol å gjøre, for det lukta jo selvfølgelig, og bare ingen som sa noe til meg. Kanskje det en idé å si noe likevel. Dette her bare en ting vi helt sikkert kommer til å snakke om på Storefjell I november. Jeg håper definitivt at vi ses der. Jeg skal I hvert fall være der begge dagene. Hei, jeg heter Merete Almås. Jeg jobber aktivt for å skape større åpenhet og forståelse for hvordan det å være pårørende til noen som ruser seg. Dette gjør jeg med at jeg blogger på Kaospiloten Merete, og så har jeg også vært med å gi ut en bok, Det begynner å ligne et liv. Men 4. til 6. november så skal jeg til GOL. Da skal jeg på et seminar om hvordan man møter mennesker med psykiske utfordringer og rusavhengige. Der skal jeg fortelle litt om mine opplevelser rundt det å være glad I noen som ruser seg. Dette gleder jeg meg veldig til, og kanskje jeg ser deg der. Hei, jeg heter Nina. Jeg jobber I spesialisthelsetjenesten som seksjonsleder ved seksjonavgiftning I Drammen. Det som engasjerer meg I min jobb ettervern og samarbeid med ulike ettervernstiltak. For meg det viktig å sette fokus på ettervern så tidlig som mulig for veien til et rusfritt liv. Jeg gleder meg til å se dere alle sammen på Storefjell I november. Vi ses! Hei, jeg Sofie Haugan. Jeg regissøren av Røverdatter, og jeg kommer til seminar I november på Storefjell for å snakke om pårørendeperspektivet. Håper vi ses! Hei, jeg heter Rikard. Jeg alkoholiker og rusavhengig, og jeg skal prate om skam, skyld, tilfredsstilling, hva jeg mener om ettervern, livet som rusavhengig, livet som rusavhengig og alkoholiker I tilfredsstilling. Ja, vi ses på Storefjell. Ha det. Hei, mitt navn Leif Munklin. Jeg kommer fra Mettles Jens Bulling. Jeg har fått det ærefulle oppdraget om å få lov til å snakke om vår organisasjon og om våre erfaringer og opplevelser I møte med barn, unge, voksne som har blitt utsatt for mobbing, som igjen har ført til psykiske lidelser og eller rusavhengighet. Rus kommer I mange forskjellige former, som alkohol, narkotika og selvskading. Vi gleder oss stort til å se dere 4. til 6. november på Storefjell. Vær snill med hverandre, vi ses! Hei, jeg heter Arman Vestad og I dag nasjonal prosjektleder I NAV innenfor fagfeltet personlig økonomi. Det en jobb jeg trives veldig godt I, og jeg har også familie og to små barn. Det var ikke så mange som trodde at dette livet var mulig for meg å leve hvis man ser 15 år tilbake I tid. For da var jeg nemlig rusmisbruker, superkriminell, og en gjeldsslave. Så dersom du kan tenke deg å høre om hva som skulle til for at jeg kunne klare å snu et sånt liv, så inviterer jeg deg herved til Storefjell I november. Så da håper vi ses der.